Per, skal vi sette opp på Hålogaland Teater? Jep. Og hva du har tenkt når du har skrevet det stykket? Jeg har tenkt at dette jo et kjent stykke, men voksne pleier å gå og se det alene, men på Hålogaland Teater så er Per for alle. Men denne Per en Per hvor jeg har skrevet, har tatt det jeg skjønner, så har jeg laget et stykke av det. Så har jeg tatt bort noen timer av det. Ja, ja for det langt. Ja, altså, hvis man skal spille hele Per, Ibsens Per, kan jo ta hele kvelden. Mm, mm. Per jo også et forsøk på å bekjempe Ibsens skrekk, altså for å hjelpe de som har Ibsens skrekk.